Der, ja. Noen som har lyst på en Condor. Eller en Hind. Ja, bare velge. Skal vi ta en Condor, eller skal vi ta en Hind? Jeg tror vi trenger Hinden for å komme over til Condoren, for å si det sånn. Og så kommer vi opp her, da. Har du en stige? Du, jeg vet ikke om vi kan toppe opp på Hinden. Andre er løs. How to die 101. Vent da. Nå. Ja, hopp under meg. Kanskje det går. Ah! Jeg er oppå, jeg er oppå! Fly oss til Condoren. Der! Let's go! Nei, tuller du, eller? This is our now. No! Au, så tar jeg et eller annet skyter på meg. Nei, jeg støtter ikke nå. Faen, nå dør vi. Hopp, hopp, hopp! Yes! den der lille flakken. Pick me up! Å nei. Oh, shit, det var skrevet. Ok, vi går rett inn for det. Hopp ut! Nei! Nei, det er blant! Nei! Hva skjer nå? What the heck, bro? Nei, jeg kommer, jeg også. Det er helt fikkert. Jeg drepte en fyr over deg. Det er to tornader. Hva er det som skjer her nå? Det er en liten enda, faktisk.